Otto Dahlum, det ble seier over Grane, men hva synes du om kampen? Ja, det var vel en høyst ordinær fotballkamp, og vi er jo ikke i nærheten av å prestere på det nivået vi vil. Og i dag er det nesten litt sånn, selv om vi selvsagt er glad for å vinne kampen 2-1, så er det, litt, nesten litt frustrerende. Men det er sånn som trenere tenker, de er opptatt av en prosess, du er opptatt av en prosess som skal fungere slik at du skaper resultater. Den fungerer ikke nå. Vi henger ikke sammen, hverken hjemmeover eller fremover. Og det betyr at vi har heller ikke noen perioder i denne kampen som vi på en måte fungerer. Så litt sånn merkelig følelse, men selvsagt, vi, som vi sier etter kampen når vi tar kampen, at vi blir aldri for store for oss selv. Vi må huske på å glede oss over seire, og det gjør vi også. Men hva er det man kan muligens jobbe med for at det skal bli bedre? Ja, altså, det er jo mange ting vi må jobbe med. I dag er det veldig, veldig mange ting som ikke fungerer. Men altså, det dreier seg om, det dreier seg kanskje, hvis vi skal i enkelhet oppsummere det, så dreier det seg om at vi holder på 1-1, i stedet for å opptre sånn som fotball dreier seg om, nemlig kollektivt. Og det snakker vi mye om før kampen i dag, at vi blir nødt til å fungere som et kollektiv. Vi blir nødt til å løse oppgaver i sammen, slik at de forskjellige ledderne at de forskjellige lagdelene finner et samarbeid seg imellom, og deretter også avstander i forhold til å jobbe homogent sammen som et lag. Og det funker ikke hverken defensivt eller offensivt i dag, og derfor Så blir det en veldig merkelig opplevelse. 4-1 høres veldig pent ut resultatmessig, men prestasjonen bak er langt under paret i forhold til det vi legger opp. Takk for det.